Tusen takk for det. Jeg drømte faktisk om dette møtet i natt. Jeg fortalte til Henrik i stad, han hadde drømt om det i går natt. Så jeg drømte at det nesten ikke kom mennesker. Og så var det et helt annet panel, og debatten ble ledet av Sigrid Bonde Tusvik. Og så viste det seg at det hele var et eller annet sånn forspill til et utdrikkingslag, som var mitt utdrikkingslag. Jeg er veldig glad for at ingen av de delene stemmer forhåpentligvis. Dette er en bok om konservatismen som åndskraft i den vestlige verden. Det er en bok om konservatismen i all sin mangfoldighet. Og nettopp dette mangfoldet har vært et selvstendig poeng for oss å få frem. I denne boken så kan man lese om et mangfold av tekster, men også et mangfold av tenkere. Fra den unge mannen som måtte rømme fra sin egen familie for å kunne bli en av de mest berømte og markante teologer i den vestlige verden, til den frigitte slaven i USA som ble født som en annen manns eiendom, til den lavadelige, reaksjonære tenkeren som forsvarte eneveldig monarki i Frankrike, selv om han aldri hadde satt sin fot på fransk jord, til den østerrikske økonomen som måtte flykte til England, og så ble inspirasjonen for en kjøpmannsdatter fra den engelske middelklassen, som selv om hun var konservativ, påfallende ofte ble beskrevet som radikal. Dette er en bok som er både om teori, men også en bok om praksis. Det er mange vi kunne hatt plass til, og kanskje til og med burde hatt plass til i denne boken. Det er en bok om konservatisme i Vesten, og derfor er det veldig godt at mange av de vi ikke har fått plass til, og noen av perspektivene vi ikke har fått muligheten til å ha med, de er representert i andre bøker. Og da har jeg spesielt lyst til å nevne boken som Lars Roar Langslett ga ut nylig, om norske konservative tenkere. Vi har gjort plass til C.O. Hambro hos oss, men det er ikke primært fordi han er norsk. Det er fordi vi mener han også har et internasjonalt ry som gjør at han fortjener en plass i denne boken. Men det er godt og riktig og bra at Lars Roars bok har kommet samtidig, omtrent samtidig, for den utfyller også denne antologien på en god måte. Så spør man alltid, hvem er det som skal lese denne boken? Og det er ikke til å legge skjul på at dette er en akademisk bok. Men det betyr ikke at den henvender seg utelukkende til et akademisk publikum. Og selv om kanskje ikke alle vil synes alt er like forståelig eller interessant, så tror vi, redaktørene, altså Henrik og jeg, at veldig mange som er politisk engasjert, samfunnsengasjerte, eller bare interessert i prinsippene bak politikken, vil finne noe som er interessant i denne boken. Det er verdt å takke universitetsforlaget. Det er selvfølgelig også verdt å takke Civita, som har nå dratt i gang et formidabelt arbeid for å sette ideer på den politiske dagsordenen. Det er verdt å takke Lars Kolbeinstveit, vår utrettelige redaksjonssekretær. Og er det helt til slutt, så må vi si spesielt takk til oversetterne. De har gjort en formidabel innsats. Erik Torstensen, som da primært har oversatt fra fransk til norsk. Lars Holm Hansen, som har oversatt fra engelsk til norsk. Hege Hammer, som har oversatt fra spansk til norsk. Og Nils Heierdal, som har oversatt fra latin til norsk. Så tusen takk for at dere kom, og håper mange av dere vil finne noe som er godt og viktig og nyttig i boken. Takk. Da skal jeg introdusere panelet. De får altså først 10 minutter hver til en innledning. Det er også de tre som sitter her. Lars Roar Langslett, som er tidligere kulturminister for Høyre, og da som vi hørte av Torbjørn, forfatter av konservatisme på norsk. Så er det Bernt Hagtvedt, der. Du skal vi si hva skal du være for noe? Professor på statsvitenskap ved Universitetet i Oslo. Og til sist Katrine Holst, som er sosiolog og redaktør av Nytt Norsk Tidsskrift. De får altså 10 minutter hver, og så får de lov til å kommentere hverandre etterpå. Og da kan også de to redaktørene, Henrik som sitter der, og Torbjørn der, få lov til å kommentere også hvis det er noen spesielle ting, og deretter så slipper vi dere løs med spørsmål. Vær så god. Aller først en hjertelig gratulasjon til Henrik Syse, Torbjørn Røe Isaksen, Civita, Kristin Clemet. Det er også universitetsforlaget,
Det blitt en flott bok og en solid bok. Og det en viktig begivenhet at en slik tekstsamling kommet. Om noen tviler, så det her dokumentert at det finnes en konservativ tankestrømning med gjenkjennelige fellestrekk, på tross av en meget stor variasjonsbredde som også fanget inn i boken. Eller om man vil, det finnes en konservativ tankestil, for å bruke Karl Mannheims uttrykk, med sine typiske stiltrekk som skiller dem ut fra naboideologiene, liberalisme og sosialdemokrati. Vi ser at denne stilretningen har en lang historie, og bak den igjen filosofiske røtter til antikken, til høymiddelalderen. Og vi vet at den har fått viktige utslag i den historiske prosess som har formet våre samfunn. Meg bekjent finnes det ikke noen slik antologi i noen av våre naboland, formodentlig heller ikke i den engelsktalende verden. Jeg har ikke fulgt så godt med i det siste, men de... Du lagde jo en selv på 50 år siden, Lars. Ja, det var det jeg skulle si. De små antologiene som Peter Wehrich laget i USA og jeg her hjemme for en evighet siden, de jo mer sitatsprøyter enn en samling av lange tekster. Ikke dermed sagt at det sprøyt, altså. Men det fint at en solid bok som denne vil gi større respektabilitet til konservativ tenkning. Og stoff til ettertanke for dem som opptatt av å se de store problemer i dagens politikk i en dypere sammenheng. Verdien av en levende ideologisk debatt jo nettopp det at den på sitt beste utfordrer til tenkning om dypere sammenhenger og begrunnelser, og dermed til langsiktighet i politiske vurderinger. Det utvilsomt en fare ved vår tids politiske prosesser at de drives mot det overfladiske, med lettvinte utspill og med mediene stadig skiftende reality-show som drivkrefter. Og de store linjer blir svekket, sansen for de dypere sammenhenger svakere. Da kan vi etter hvert bli, for å bruke Edmund Burkes uttrykk, bare ikke bedre enn døgnfluer om sommeren. På den annen side det naturligvis en fare for et overmål av ideologisk engasjement i politikken. Det kan lett føre til at man blir opphengt på skjemaer, så at man ikke makter å se mangfoldigheten i den virkelighet man skal ta stilling til. Man kan bli forledet til å satse på de alt for enkle løsninger. Jeg tror selv at den faren ikke særlig stor i den konservative tradisjon, som jo har noen av sine stiltrekk i nettopp evnen til å se hvor komplekse problemer kan være, og evnen til å innse at alle mennesker, enda politikere, ufullkomne og kortsynte. Evnen til å vise det redaktørene kaller epistemologisk beskjedenhet. For at beskjedenheten skal fortjene et så fint fremmedord, så bør den være drevet av vilje til å satse på fornuften, så langt den overhodet rekker. Grensen mellom ekte konservatisme og irrasjonell mystisisme tror jeg også lar seg trekke ganske klart.
Jeg synes redaktørene har gjort en utmerket jobb. De har skrevet en god og nyansert innledning, og de gir oss et meget allsidig utvalg av tekster som viser de ulike forgreninger konservatismen historisk har hatt. Det vil alltid være et lite innslag av vilkårlighet og et stort innslag av skjønn i hva man tar med i en slik bok. Men i det store og hele er jeg fornøyd med de valg vi har gjort. Det er opplagt en innviklet oppgave å trekke grenser mot det jeg kalte naboideologiene. Flere av de tenkere som redaktørene har tatt med, har jo viktige trekk til felles med moderat liberalisme eller moderat sosialdemokrati. Tocqueville er naturligvis et sentralt eksempel. I dagens norske kontekst er grensedragningen mot enkelte versjoner av liberalisme en særlig utfordrende oppgave. Å være konservativ i dagens Norge eller Europa er neppe mulig uten en inkluderende holdning til en moderat markedsliberalisme og en avvisende holdning til en overmektig og utflytende stat. Men konservative tenkere vil samtidig føle skepsis mot den vidtdrevne rasjonalisme, individualisme og økonomisme som preger den klassiske liberalistiske tradisjonen. Konservative har rotfeste i at mennesket er et samfunnsvesen som har behov for tilhørighet til de mange små fellesskap i samfunnet. Og alt dette markerer en viss distanse til en rendyrket liberalisme. Men jeg synes det er viktig å fastholde at liberal og liberalistisk ikke er sammenfallende begreper. Vi har hatt en viktig liberal tradisjon i Vesten tilbake til antikken og høymiddelalderen, med sine viktigste linjer i naturretten og i den konstitusjonalistiske tenkning. Og liberal i den betydning er et videre, et eldre begrep enn liberalistisk. Redaktørene har med rette, synes jeg, latt oss møte flere tenkere som ikke kaller seg selv konservative, fordi de har mange av de artskjennetegn de forbinder med konservatisme. Og omvendt har de også tatt med noen som ganske visst kalte seg konservative, men som neppe var det likevel. Da tenker jeg især på Margaret Thatcher. Hun var unektelig konservativ statsminister. Modig og pågående, så hun fikk manges beundring, og hun har satt meget sterke spor etter seg. Jeg bebreider på ingen måte redaktørene at hun er kommet med. De har også distansert seg ved å skrive at for henne var konservatismen en ideologisk ryggsekk hun selv kunne fylle med tidens liberalistiske økonomiske ideer. Et enda mer presist bilde ville kanskje være at hun fylte dem i håndvesken. Det var vel den hun klasket i bordet for sine motstrømmende mannlige ministre, de var jo alle menn, når hun hadde bestemt seg ut fra det kjente motto «This lady is not for turning». Jeg synes nok ved alle sine imponerende egenskaper at hun manglet den forkjærlighet for moderasjon, varsomhet, den gyldne middelvei, som er typisk for den konservative tradisjonen. Hun manglet epistemologisk beskjedenhet, for å si det med redaktørene. Hun var en typisk radikaler i konservative gevanter. Og jeg synes at skal hun klassifiseres
På tross av hennes begeistring for viktorianske verdier, som vi ser om et annet sted i boken, så må det være en klassifikasjon i det som kalles høyre-radikalismen, the radical right. Det et nyttig begrep, og dit regner jeg altså de fleste amerikanske neoconservatives, inkludert Dick Cheney, Rumsfeld og hele kostebinderiet i George W. Bushes administrasjon. Grensedragningen mot the radical right en viktig oppgave, også her i dag. For det den som må klargjøre de reelle motsetningene mellom Høyre og Fremskrittspartiet. Men om Siv Jensen ville bli en slik radikal kraft i Norge som Thatcher var i England, det gjenstår jo å se. Kanskje håndvesken ikke full nok, eller kanskje rett og slett vanskelighetene ved å ville føre en rendyrket ideologisk politikk i et land som Norge vel så store at man lett kan bli liggende med brukken rygg. Jeg vil gjerne gi kompliment til oversetterne. I praksis har jo de en stor del av æren for boken. Jevnt over solide oversettelser, noen glimrende. Blant annet Nils Heyerdahls. Man blir nesten felen over å se at Thomas Aquinas' tørre og meget syntetiske latin kan bli oversatt til et så smidig norsk. Men alt solid. På et punkt må jeg bare få lov å ha bittelitt grann malurt i dagens festbeger. Jeg ergrer meg over den iherdige og nesten unntaksfrie bruken av dobbeltbestemmelse, som om det var den eneste tillatte mulighet i norsk prosa i dag. Da gir man avkall på en viktig nyanseringsmulighet når man skriver norsk. De fleste hører nok at det en nyanse mellom den dypeste grunn og den dypeste grunnen. Og når jeg hører den katolske kirke, tenker jeg på institusjonen. Den katolske kirken, der ledes tanken mot en enkel kirke. Vel, når man leser formler som den moderne verdenen og denne vitenen, da klikker det litt for meg. Da blir det parodisk. Jeg sier ikke dette for å være slem, jeg sier det ut fra det konservative instinkt at det som godt kan nesten alltid bli enda et lite hakk bedre. Så den nyanseringsmuligheten bør man ta vare på. Men boken storartet. Gratulerer med den. Jeg håper den får en vid lesekrets, og at den blir stående riktig lenge. Tusen takk. Ja, takk til Lars Langslett. Da gir jeg ordet til Katrine Holst. Under titelen Old School, og med referanse til boken i dag og teksten av C.J. Hambro, så etterlyste en Klassekampen-kommentator i går tenksomme, liberalkonservative på dagens norske høyreside. Jeg må si at jeg har kommet til å lire av meg tilsvarende selv, men nå i dag det en ren hersketeknikk. Altså Lars Langslett sitter der og har jo lenge sittet der, holdt jeg på å si. Men det jo også flere, blant annet bokens redaktør i dag. Filosofen Henrik Syse uhyre intelligent, liberalt konservativ bidragsyter, og
stortingsrepresentant Torbjørn Røe Isaksen har jo den uvanlige evnen til å kombinere dagspolitisk arbeid med seriøst intellektuelt virke, og han setter jo de fleste andre folkevalgte i forlegenhet, men også oss akademikere. Dette er en dag for gratulasjoner, jeg får starte der. Til redaktørene naturligvis, og til redaksjonssekretær Lars Kolbeinstveit, som jeg skjønner også har vært aktiv inne her i prosessen, og kanskje ikke minst til oversetterne, Lars Holm Hansen og andre. Utgivelsen av denne antologien er en begivenhet for alle som er interessert i politisk filosofi og ideologi, uansett politisk ståsted. Og jeg har, dere kan glede dere til å lese i denne boken. Altså jeg har lest tekster av konservative tenkere og praktikere som jeg ikke kjente til fra før av, nesten i det hele tatt, og jeg hadde nok neppe kommet på å lese de heller, hadde ikke vært for denne utgivelsen. Redaktørene har altså skrevet også noen veldig fine instruktive introduksjoner til tenkerne, og ikke minst har de laget en innledning som lanserer interessante teser om hva konservatisme er og ikke er. Men også kontroversielle teser, vil jeg si, og da skal jeg gå over til mer til, skal vi si, debattbiten, for dette bør vel også være en dag for diskusjon, og jeg går ut fra det derfor jeg i det hele tatt har blitt invitert hit. Og jeg har ikke meningen å være frekk, men jeg har kort tid, så jeg må bli sånn direkte og punktvis. Det har fortjent mer utdypning. Punkt 1. Hva i all verden har Aristoteles og Margaret Thatcher til felles? I møte med så ulikartede og til dels helt usammenlignbare størrelser, så har jeg rett og slett problemer med å få helt tak i hva konservatismens kjerne er. Selv om dette utlegges interessant, så er det vanskelig å følge når størrelsen er så forskjellig. Punkt 2. Konservativ tenkning vil aldri forsvinne til det er den forknyttet til noen grunnleggende trekk ved menneskets natur, skriver redaktørene i innledningen. Jeg skulle ønske de hadde skilt skarpere mellom konservatisme i denne allmennmenneskelige betydning og konservatisme som en distinkt, moderne, politisk-ideologisk isme. Og konservatismen i sistnevnte betydning kan bare forstås som en reaksjon på liberalisme og senere sosialisme, og den finnes grovt sett i to varianter, enten som en isme som er parasittisk på liberalismen, i den forstand at den forutsetter mye liberalisme i bunn, før den så kommer med konservative modifikasjoner, og så har du den ikke-liberale konservatismen som er reaksjonær. Det følger jo av at jeg ser det slik at jeg heller ikke blir helt overbevist om redaktørens forsøk på å trekke linjer fra denne modernismen og tilbake til Aristoteles. Uansett hvor klokt og forsiktig redaktørene gjør dette, så blir dette anakronistisk. Like anakronistisk som for eksempel når filosofen Martha Nussbaum forsøker å trekke linjer fra Aristoteles og frem til det moderne sosialdemokratiet, som man i og for seg med like stor rett kan gjøre. Punkt 3. Redaktørene annekterer også i sin innledning hensyn mange av oss synes det er viktige som konservative. Altså er man opptatt av betydningen av common sense, av menneskers følelsesliv, at mennesker er samfunnsvesener, av at endringer ikke må skje alt for raskt, og av epistemologisk beskjedenhet, som jeg synes var et veldig fint ord. Da er man konservativ. Men ut fra denne type kriterier så er nesten alt som står og går konservative, bortsett fra kanskje Platon og Kant. Så det er også
Det også litt sånn vanskelig å forholde seg til når man selv ikke ser på seg selv som konservativ, men jeg synes at mange av disse hensynene jo selvsagt viktige. Punkt 4. Misliker også litt den måten som man ideologiserer kognitive og intellektuelle orienteringer. Altså, når man leser denne boken her, så får man lett inntrykk av at folk som har en skikkelse og tenkere som har en systematisk og logisk orientering, og som for eksempel liker å lage punktvise innlegg, de litt mindre konservative enn tenkere som har en historiserende og kontekstualiserende tilnærming. Og det synes jeg også jeg synes dette et viktig skille blant tenkere, men jeg synes det litt, liker ikke at det knyttes til politisk ideologisk farge. Punkt 5. Man gir denne boken leseren innblikk også i konservatismens mørkere sider. Men dere kunne vært enda tøffere i utvalget deres. Jeg savner for eksempel en radikal konservativ tenker som Carl Schmitt. Da kunne man virkelig få tatt reaksjonen på pulsen. Punkt 6. Liberalisme og sosialisme blir liksom karikerte ismer i denne sammenhengen i fremstillingen, og det tror jeg på en måte redaktørene vet, og på en måte må det også bli sånn, for konservatismen står i sentrum her, og da blir liberalisme og sosialisme mer et bakteppe, og man må forenkle. Men det blir jo da sjablongmessig, så man bør lese denne boken for å skjønne mer av konservatismen, og ikke nødvendigvis for å skjønne mer av liberalisme og sosialisme. Punkt 7. Redaktørene, og det interessant for meg som har skrevet en bok om feminisme, redaktørene skriver at feminismen og konservatismen har mye felles, og her henviser de blant annet til Virginia Hells kritikk av kontraktstenkning og kontraktsteori. Jeg tror det viktig, for det første, at alle som kritiske til kontraktstenkning og kontraktsteori, de ikke nødvendigvis konservative. Altså, han innlemmer her til det liksom hele kommunitarismen og Charles Taylor og så videre i et sånt konservativt prosjekt, men Charles Taylor vel sosialdemokrat. Og feminismen som en moderne isme, altså utviklingen av feminismen helt utenkelig uten liberalisme og sosialisme. Så har feminismen igjen internt fra blitt kritisert, og blitt utviklet en betydelig feministisk liberalismekritikk og sosialismekritikk. Men jeg tror det blir feil å kalle hele denne feministiske refleksjonen her for konservativ. Og det jo tankevekkende at jeg vet ikke om noen feministiske tenkere som egentlig gjør det selv. Da nærmer jeg meg slutten. Punkt 8. Dette hadde blitt innledningen hadde blitt enda bedre, enda tøffere om man hadde fått til en noe skarpere aktualisering. Hvordan mer konkret kan og bør det konservative tankegodset dere presenterer her i dag, hvordan kan det korrigere høyresiden i norsk politikk? Punkt 9. Lars Svendsen, jeg vet ikke om han i dag, han utga en antologi om liberalisme, og i den forbindelse så sa han at det å prøve å forene liberalisme og sosialisme var som å spise ansjos i vaniljesaus. Det høres jo forferdelig ut. Og jeg skal den første innrømme at her det spenninger. Men det som også blir veldig klart når man leser denne boken, at det veldig så store spenninger mellom liberalismen og dens reaksjon, konservatismen. Punkt 10, det siste. Redaktørene knytter fenomenet konservatisme implisitt og virkelig til høyresiden i politikken. Men det finnes sympati for konservativt tankegods også på venstre fløy. I den nevnte Klassekampen-kommentaren så fremholdes konservatismen som en mye mer interessant isme enn liberalismen. Og det det konvensjonelle synspunktet på betydelige deler av venstresiden. Og det synes jeg i og for seg greit, fordi at det var Lars, ja. Fordi at i denne boken her så finnes det så mye interessant tankegods for enhver, uansett politisk ståsted. På den andre siden så synes jeg det ikke fullt så greit, fordi det min overbevisning at det som fremfor alt trengs for å korrigere dagens venstreside større innsikt i den liberale tanketradisjon og ikke mer konservatisme. Takk.
Takk til Katrine Holst. Da gir jeg ordet til Bernt. Skrap på en russer, og du finner en tartar. Skrap på en høyremann, og du finner en småkjøpmann. Du verden for en bok, og du verden for et felt, du verden for en debatt vi kan ha. Vi kan holde på her i ukesvis. Mitt vanlige format 2 ganger 45 minutter med innlagte pauser, så jeg må vise en helt annen disiplin. La meg begynne med å si at jeg bestilt i et forferdelig dilemma av Lars og Kristin her. Hadde jeg kommet til en nydelig restaurant på tross av været, armert med mine beskeste fordommer. Jeg hadde plukket fram alle mine fordommer mot konservatismen. Jeg hadde laget det foredraget, det skulle være det opplegget. Jeg skulle få første sida i Dagbladet med Jon Olav og hele kjøret. Nå skulle virkelig norsk konservatisme få det suck it to them. Og så finner jeg konservatismens menneskelige ansikt der. Altså Henrik Saksen, det er sivilisatoriske lampeposter i den europeiske konservative tradisjonen. Og hele mitt foredrag må legges til side. Det er litt ulykkelig det hele. Men jeg har nå tenkt å si noe slikt likevel da. For å vise at det er temperatur i meg likevel. Da jeg var ung, og det begynner å bli meget lenge siden, det er snart 40 år siden, Lars Joar Langstedt kom rundt på Jernbaneskolen, som nå er et teologisk bibliotek, for å veilede idéhistoriestudentene. Han hadde gitt meg en idéhistorieoppgave til grunnfag. Jeg gikk med på Marx-kurs med Lars Joar Langstedt. Jeg husker en dag at vi lurte på hva Hegel egentlig mente med den absolutte ånd. Og Lars Joar kom og sa jeg skal snakke med Jon Elster i naborommet. Så kom han tilbake neste uke og sa Jon avviste som en håpløs problemstilling. Husker det meget tydelig. Det var min første brist i den professorale autoritet. Men da jeg var ung, så var konservatisme en kristning av moralsk ufølsomhet og mangel på kunnskap. Vi betraktet konservatismen som sosiologisk naiv, hadde ingen idé om makt. Vi spurte hvor var de konservative menneskene i jakten etter rettferdighet, hvor var den moralske energien, hvor var pågåenheten, hvor var solidariteten med de fattige masser. I stedet så vi på konservative mennesker som en slags sånn bløtaktig rosendekke, en slags forskjønnende beskrivelse over vage holdninger, som i beste fall kunne betraktes som en form for unnskyldning over rå, i hvert fall temmelig håndfaste klasseinteresser. Det var vår holdning. Du verden, vi tok grusomt feil, men det sitter jo noe i det også da. Men konservatisme i Norge, det er jo en barnehagelek. Og de store problemstillingene jeg har her nå, vi kan bli helt ut, men det har fått 3 problemstillinger, Katrine var inne. Hvilken bok er dette her? Hva mangler ikke? Boken er glimrende, men for eksempel utvalget av amerikanske tenkere er ikke godt nok. De har vært ærlige å ta med de ikke-demokratiske konservative tenkere, det har jeg kjempesans for. Men vi kan diskutere Torbjørn og Henriks bok, er det uendelig? Vi kan diskutere konservatismen som europeisk idéimpuls, og vi kunne hatt det kjempegøy med å snakke om de ulike typer konservatisme, britisk, tysk, spansk, italiensk, fransk, finsk, svensk. I Norge har vi liberal konservatisme, i motsetning til Sverige, hvor man har en bismarckiansk konservatisme, en tung, organistisk, statsorientert, autoritær konservatisme som vi ikke har hatt i det hele tatt i Norge. I Norge hadde vi et latterlig forbundsfellesskap med en perifer høyreforening i 1930-årene, men det er den eneste gangen norsk konservatisme har tullet seg bort. Det skyldes jo delvis C.J. Hambro. Han stoppet jo korporativiseringstendenser i Unge Høyre i samme periode. Norsk konservatisme har vært en liberal konservatisme. Det var en aktivisme i mellomkrigstiden, men det er ikke nærheten av det brunskinnet som man har i Sverige. Norsk konservatisme inntil nylig var jo et parti før datalagringsarkivet som hadde å gjøre med forsvaret av enkeltmennesker. Norsk konservatisme har jo inntil nylig vedtak om nynorsken vært et parti med kjøl, med sant for tradisjon. Det er jo ikke tilfellet. Jens Arp Seip snakker at Høyre er et parti uten tradisjon og sant for tradisjon. Det som Katrine sier, nemlig hele spørsmålet om å trekke opp grensen til kjøpmannskapet, trekke opp grensen til de vulgære Høyre, det er jo ikke bare Fremskrittspartiet som grenseområdene er. Det er den store oppgaven. Når Erna Solberg nå går mot sentrum som Reinfeldt, meget interessant. Men kan noen her i den salen fortelle meg hvordan et oppegående norsk konservativt parti har tillatt at norsk bondekonservatisme har gått til venstre?
At Senterpartiet nå i samordskap med Arbeiderpartiet historisk og europeisk helt unikt. Hvor kommer det av? Merkelig, synes jeg. Det utenkelig i Storbritannia, utenkelig i andre europeiske land. Det skyldes en urban tendens i Høyre som interessant i Norge. Første punkt kunne være boken, andre punkt kunne være norsk konservatisme, og tredje punkt kunne være konservatismen som Lars Roar snakker om, som en tankestil. Det kjempeinteressant. Jeg vil si at etter et helt liv har vært opptatt av totalitære despotier. Europeisk konservatisme har jo stort sett vunnet debatten i den bestemte betydning at hvis man hadde hatt en burkiansk konservatisme i Tyskland i mellomkrigstiden, så ville Hitler aldri komme til makten. Men det ligger jo i den konservative tradisjonen en mørk, svart, reaksjonær undertone, som også Henrik Torbjørn har med i boken. Det var tyske konservative, beklager, jeg tror konservative, katolske, illiberale, reaksjonære konservative som trodde de kunne temme Hitler og slappe av med. Konservatismen i Europa har hatt en veldig svart undertone som med i boken, men stort sett har jo europeisk konservatisme også vært en siviliserende kraft. Den katolske kirke har også hatt en siviliserende kraft, helt åpenbart. Så spørsmålet hva vi skal bruke denne flotte morgen til. Skal vi diskutere boken? Skal vi diskutere norsk konservatisme, særlig nå utviklingen nå? Skal vi diskutere kjempespennende at det en ny tendens i retning av ideologisk interesse? Det nå mange som ligger i startgruppen for å lage antologier over anarkismen og sosialismen. Det en nyvåknet ideologisk interesse i Norge. Alle kan være glad for det. Eller skal vi diskutere det konservatisme som en europeisk idéimpuls? Jeg har tenkt å være her til klokka 12 og ta et universitetsseminar. Dette var bare begynnelsen, men husk, konservatisme for meg var mangel på kunnskap, sosiologisk naivitet og mangel på kunnskap, moralsk ufølsomhet. Jeg mener jo ikke det nå, men de gjorde det den gang.